Såleis kjøper du eurer. Ta du skal ut av ferast, kan du kjøpe eurer i okkara kjoltøkken. Det lika latt som da du teker førskan pening ut ur kjoltøkkene. Byrja vi å sette kortet kjatar ur kjoltøkkene som du pleier, og skriva til et løgnetal. Ansa etter at ånder ikke sutja til et løgnetal. Ta ut og kjemur til ivelite vil du fremmant kjaltøyra, og så gjerne vil du EOR her du avsetter opphattene som du vil taka ut i euron. Her vi hoa at kjaltøkken bæra kan utgjalda selasleie 20 eurer. Tøyma opphatten som du avsetter kunne døylast vid 20. Ta du hever valgt dina opphatt, sars du galtande kjaltøyra-kursen, altså kostnaden som du rintar 4 eurona. Samla i opphatten vil røysne vust i føreskon kroner. Du nøgtor, kanst du trust av knøtten votta, ikke du ikke å kjøpe euronar, trust så av knøtten avgjelda. Etla brøyt om du ønsker å brøyta opphattene. Minst til å teka til et gjaldskorst, euronar og tøyna kvittan og du først fra kjoltøkkene.